Hallo? I dag er dagen, da, Idar. Ja, Grete. Vi får se litt først, da. Legger jeg deg litt tilbake? Men kanskje vi i dag skulle prøve også å ta ut den? Kan du gatt den godt opp? Det går bra. Ah! Dette er litt vemmelig på baksiden. Ah. Altså, de ser så tøffe ut når de kommer inn, ikke sant? Ta bak. Kan du se godt over sånn? Det er mange som ikke tror at tenner kan skrus ut, men det kan de faktisk. Sånn. Kommer blodet der. Og der har vi... Der er den. Det er godt gjort, Erik. Nå er det bevegelse i den. Der brakk den. Pent barn, det. Det er jo som en fødsel her. Ja, nå tar jeg av rotinen. Det er en... Så kommer ned til den tiende benet, for at den skal bli blank og fin når jeg pusser den. Når de kommer til meg, og jeg foreslår at jeg skal trekke en tann, så mistenker de meg for at jeg vil bruke den. Jeg vil bare bruke røttene her, tenker jeg. Det var så veldig fin sving på dem. Så sånn som denne her er jo ganske flott at den gikk ut uten å brekke. Men det hender også at folk kommer og spør om jeg ikke kan lage et smykke av tanna deres, da. Gi det til kona eller ha det selv. Ja, det er litt artig. Det er roten som vi skal bruke her. Hvis vi bruker emaljen, så sprekker gjerne. Emaljen sprekker ofte. Tenner er forbundet med mye makt og mystikk. Potens, kanskje. Ja, det er jo det som vi gjør vanligvis når vi rotfyller. Jeg tar ut nerven fra kanalene, slik at vi får mest mulig rent tannben. Men du, hvordan kom du på å starte med dette? Det er en historie jeg ikke forteller. Men det har noe med det at jeg ønsker å gi noe som er en del av meg selv. Noe jeg driver med. Ja, den her tørre lyden her, den mirkelyden der, den er kjent for oss voksne, da. Amalgam-generasjonen. Det her er stenger fra... som man bruker til å feste løse tenner med hvis det har vært i slåsskamp. Jeg synes at ørepynten faktisk forteller veldig mye om mennesker. Hva de velger. Altså, er det en mann? Er det en kvinne? Det forteller noe om hvordan de ser ut.